Her er vi på oppgave 7, og nå skal vi finne arealomkrets. Arealet er jo ganske lett å finne, fordi da har vi et verktøy som vi bare trykker på her, og så sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Da har vi funnet bra da. Omkrets. Jeg tror det finnes en formel for omkrets i GeoGebra, så vi kan prøve det. Omkrets 1 er like omkrets. Jeg skriver det inn i algebrafeltet der nede, og så skal vi ha en firkantparentes og mange kant med stor M. Mange kant 1 etter. Nå ser vi ikke at det står her. Der ser vi omkrets 1. Og da fortsetter vi på samme måten. Omkrets 2 er lik omkrets. Og så fikk han parentesen. Stor M. Mange kant 2. Likedan, omkrets 3 er lik omkrets, firkant parentes, mange kant 3, og til slutt omkrets 4 er lik omkrets. Firkantparentes, mange kant 4. Der har vi funnet dem da. Så vi kan jo sette inn et tekstfelt her. Krets. Ikke glem gåsøye. Marker. Mellomrom. Kolon, mellomrom, omkrets 1, ok. Ja, nå ser jeg at jeg har bare skrevet omkrets på den, og da blir det sånn. Der har vi den, så her, kosøye, omkrets, mellomrom. Kolon, omkrets 2, ok. Gjør den litt større kanskje, og feit sammen med den der, og så fortsetter vi å skrive på den her, gåsøye. Kolon, og så gjør omkrets 3, ok, og gjør den litt større og feit, og likedan på den siste. Gåsøye, omkrets mellomrom, kolon mellomrom, KR 4. Det som er fint med det lille forhåndsvisningsvinduet er det at man ser om det man skriver inn blir gyldig eller ikke. I stedet når vi hadde den her oppe, så kom det opp noe rødt at det ikke var bra. Men ellers, hvis det er som det skal være, så får du opp tallene for de variablene du skriver inn, sånn som omkrets. Der har vi gjort oppgave 7. Arealene er funnet, og omkretsene er funnet. Da har vi lagret den. Og
kurs 20.